Har du noensinne undret deg over hvorfor nordmenn, som har tilgang til noen av verdens mest spektakulære naturlandskaper, og som aktivt søker friluftsliv hver eneste helg, samtidig kan føle en dyp eksistensiell tomhet når de kommer hjem til sine veloppvarmede leiligheter i Oslo, Bergen eller Trondheim? Når de sitter på kontoret i sine ergonomiske stoler foran dataskjermene, melder kedsomheten seg med full kraft. Hvordan kan et folk som har lykkes så godt med å skape verdens kanskje beste velferdsstat, med høy levestandard, trygghet og frihet, samtidig slite med en underliggende følelse av meningsløshet? Lars Svendsen, professor i filosofi ved Universitetet i Bergen, har brukt sin karriere på å dissekere akkurat denne motsetningen, og svarene han gir er både ubehagelige og opplysende for oss som lever i det norske samfunnet i dag. La oss starte med å forstå hva friluftsliv egentlig representerer i norsk kultur. Dette er ikke bare en fritidsaktivitet, det er en del av den norske identiteten, nesten som en uoffisiell religion. Fra barndommen av lærer nordmenn at naturen er stedet hvor man finner seg selv, hvor man lader batteriene, hvor livet får mening. Allemannsretten gir oss en unik frihet til å ferdes i naturen, og denne friheten utøves flittig. Statistikk viser at over 80% av nordmenn driver med en eller annen form for friluftsliv regelmessig. Vi er et folk som definerer seg selv gjennom vår relasjon til naturen. Men her kommer Svendsens filosofi inn med et kritisk blikk. I sin bok om kedsomhet stiller han spørsmål ved om vår konstante flukt til naturen faktisk er et symptom på nettopp det vi prøver å unnslippe, den eksistensielle kedsomheten som preger det moderne livet. Når vi pakker sekken og drar til fjells hver helg, flykter vi da fra noe. Er friluftsliv en form for selvmedisinering mot den tomheten som venter oss i hverdagen? Svendsen argumenterer for at kedsomhet ikke bare er en overfladisk følelse av å ikke ha noe å gjøre, men en dypere eksistensiell tilstand som oppstår når livet mangler mening og retning. I det velstående Norge har vi løst de fleste materielle problemene. Vi sulter ikke, vi fryser ikke. Vi har tak over hodet og tilgang til utdanning og helsevesen. Men når de grunnleggende behovene er dekket, hva da? Dette er spørsmålet som plager den moderne nordmann. Tenk på en typisk norsk familie i Oslo. Far jobber som ingeniør i et stort konsulentfirma, mor er sykepleier på sykehuset, barna går på en god skole i bydelen. De har en leilighet på 100 kvadratmeter, en hytte i fjellet, 2 biler. På papiret har de alt, men på mandagsmorgen, når alarmen ringer klokken 6:30, og far må dra seg ut av sengen for å ta trikken til jobb, melder følelsen av meningsløshet seg. Møtene på kontoret føles tomme, presentasjonene virker meningsløse, og når klokken er 4 og han endelig kan gå hjem, er det bare for å spise middag, se litt på Netflix og gå til sengs. Er dette alt? Dette spørsmålet henger i luften, uuttalt men alltid til stede. Her ser vi den første delen av motsetningen. Friluftsliv tilbyr en peise fra denne kedsomheten, et pusterom hvor livet plutselig føles ekte igjen. Når du står på toppen av et fjell og ser utover landskapet, når du føler vinden i ansiktet og hører stillheten rundt deg, da forsvinner kedsomheten. I det øyeblikket er du til stede, du er levende, du eksisterer på en måte som føles meningsfull. Men problemet, som Svendsen påpeker, er at denne følelsen er midlertidig. Den varer i noen timer, kanskje en dag, men når du kommer tilbake til hverdagen, til jobb og rutiner, da er kedsomheten der igjen, kanskje enda sterkere fordi kontrasten er så stor. Friluftsliv blir da ikke en løsning på problemet, men en flukt fra det, en måte å utsette konfrontasjonen med den underliggende tomheten som preger moderne liv. Hvor ser du denne videoen fra nå? Sitter du hjemme i stuen etter en lang arbeidsuke og kjenner du deg igjen i dette? Eller kanskje du ser den på mobilen mens du pendler til jobb, og tenker at akkurat i dag skal du bare komme deg gjennom dagen slik at du kan dra på tur i helgen. Dette mønsteret er svært vanlig blant nordmenn, og det er nettopp dette mønsteret Svendsen utfordrer oss til å reflektere over. Han spør, hva om problemet ikke er at vi trenger mer friluftsliv, men at vi trenger å finne mening i selve hverdagen? Hva om løsningen ikke er å flykte til naturen hver helg, men å transformere vårt forhold til arbeid, til hverdagen, til de små øyeblikkene som utgjør mesteparten av livet vårt? La oss dykke dypere inn i Svendsens filosofi om kedsomhet. Han skiller mellom ulike typer kedsomhet. Det er den situasjonelle kedsomheten når du sitter på en kjedelig forelesning eller venter på bussen. Dette er overfladisk og går over når situasjonen endrer seg.
Men det er også den eksistensielle kjedsomheten, som er mye dypere og mer problematisk. Dette er følelsen av at livet i seg selv mangler mening, at uansett hva du gjør, så fører det ingen vei. Denne typen kjedsomhet kan ikke kureres av en fjelltur eller en ny hobby. Den krever en fundamental revurdering av hvordan vi lever livene våre, hva vi verdsetter og hva vi tror gir mening. I Norge, med vår høye levestandard og vårt velfungerende samfunn, skulle man tro at eksistensiell kjedsomhet var et lite problem. Men Svendsen argumenterer for det motsatte. Nettopp fordi vi har løst så mange materielle problemer, blir de eksistensielle spørsmålene desto mer presserende. Når du ikke trenger å bekymre deg for mat eller hyselig, da må du konfrontere de større spørsmålene. Hva er meningen med livet mitt? Hva gjør meg til mer enn bare en forbruker og en ansatt? Tenk på hvordan en typisk norsk uke ser ut. Mandag til fredag jobber de fleste nordmenn 7 til 8 timer om dagen. Arbeidet er ofte trygt, relativt godt betalt, og med gode rettigheter takket være sterke fagforeninger og velferdsstaten. Men for mange er arbeidet også kjedelig. Det er repetitivt, det føles ikke meningsfullt, og man gjør det først og fremst for å tjene penger. Etter jobb går man hjem, lager middag, kanskje trener litt, ser på TV eller scroller på sosiale medier, og går til sengs. Dette gjentas 5 dager i uken. Så kommer helgen, og da skal man ta igjen for alt. Da skal man leve, da skal man gjøre noe meningsfullt. For mange nordmenn betyr dette å dra ut i naturen. Lørdagen brukes til å forberede turen, og pakke sekken, og sjekke været. Søndagen er selve turen. Og så begynner uken på nytt. Ser du mønsteret? 5 dager av venting på 2 dager av liv. Dette er den eksistensielle kjedsomheten i praksis. Svendsen ville spørre, hvorfor aksepterer vi denne inndelingen? Hvorfor har vi gått med på at mesteparten av livet vårt skal være kjedsommelig, og at vi bare skal få små glimt av mening i helgene eller på ferien? Dette er ikke en naturlov, men en sosial konstruksjon, en måte å organisere samfunnet på som vi har valgt. Og vi kan velge annerledes. Men for å gjøre det må vi først innse at problemet eksisterer. Vi må erkjenne at friluftsliv, så viktig og verdifullt som det er, ikke er et svar på den eksistensielle kjedsomheten. Det er et plaster på såret, ikke en kur. La oss se på noen konkrete eksempler fra norsk hverdag. Ta Kristine, som jobber som økonom i et stort konsulentfirma i Oslo. Hun er 38 år gammel, har 2 barn og en mann som jobber som lærer. Hver morgen står hun opp klokken 6, lager matpakke til barna, leverer dem på skolen og tar trikken til kontoret. På jobb bruker hun dagen på å lage regneark, delta i møter og skrive rapporter. Hun er flink til jobben sin, hun får god lønn, men hun føler seg tom. Arbeidet føles meningsløst, som om hun bare produserer tall og dokumenter som ingen egentlig bryr seg om. Hver fredag ettermiddag føler hun en lettelse, fordi helgen nærmer seg. Lørdager bruker hun ofte på praktiske gjøremål, handle mat, vaske, rydde. Men søndager, det er hennes dag. Da drar hele familien på tur. De har faste ruter de går, stier i Nordmarka eller turer langs kysten. I disse timene føler Kristine seg levende. Hun ser på barna som løper foran. Hun snakker med mannen om andre ting enn praktiske gjøremål. Hun puster inn luften og føler seg som en del av noe større. Men når de kommer hjem på ettermiddagen, og hun begynner å tenke på den kommende uken, da synker humøret igjen. Mandag venter, med sine møter og regneark. Dette er ikke bare Kristines problem, det er et strukturelt problem i det norske samfunnet. Vi har bygget et system hvor arbeid er atskilt fra liv, hvor 5 dager ofres for 2 dagers frihet. Og vi bruker friluftsliv som en ventil, en måte å holde oss ved like på, slik at vi kan komme tilbake til den kjedelige hverdagen igjen og igjen. Svendsen utfordrer oss til å spørre, må det være slik? Finnes det andre måter å organisere livet på, hvor mening og tilstedeværelse er integrert i hverdagen, ikke bare forbeholdt helgene? En viktig del av Svendsens analyse handler om forbrukssamfunnet. Norge er et av verdens rikeste land, og nordmenn er ivrige forbrukere. Vi kjøper klær, elektronikk, biler, møbler, tjenester. Forbruk har blitt en viktig del av hvordan vi søker mening og identitet. Men som Svendsen påpeker, er forbruk en dårlig kilde til mening. Den gleden man får av et nytt kjøp er kortvarig. Den nye telefonen er spennende i noen dager, kanskje en uke, men så blir den en del av hverdagen, og man begynner å tenke på neste ting man kan kjøpe.
Dette skaper en evig syklus av begjær og skuffelse, hvor man aldri egentlig blir tilfreds. Og i mellomtiden vokser kjedsomheten, fordi man vet dypt inne at disse tingene ikke gir varig mening. Her kommer friluftslivet inn som et slags motgift til forbrukskulturen. Naturen kan ikke kjøpes, den er fri og tilgjengelig for alle takket være allemannsretten. Når nordmenn drar til fjells, forlater de forbrukssamfunnet for en stund. De trenger ikke penger der, de trenger ikke status eller merkenavn. I naturen er alle like, og verdien ligger i opplevelsen selv, ikke i hva man eier. Dette er en av grunnene til at friluftsliv føles så befriende. Det tilbyr en pause fra forbrukspresset, fra den konstante bombardementet av reklame og statussøken som preger bylivet. Men også her ser vi motsetningen Svendsen peker på. For selv om friluftsliv i prinsippet er gratis og tilgjengelig for alle, har det også blitt kommersialisert. Nordmenn bruker enorme summer på friluftsutstyr. Den nyeste Gore-Tex-jakken, de beste tursko, den letteste sekken, GPS-klokker, funksjonelle merino-ullplagg. Friluftsbutikker blomstrer, og mange nordmenn har utstyr for titusener av kroner. Dette er et paradoks. Vi søker til naturen for å unnslippe forbrukssamfunnet, men vi tar forbrukssamfunnet med oss i form av alt utstyret vi mener vi må ha. Kjenner du deg igjen i dette? Har du kanskje selv investert i ditt friluftsutstyr? Fortalt deg selv at det er en investering i helse og livskvalitet, men samtidig følt et lite stikk av selvmotsigelse. Dette er ikke kritikk for kritikkens skyld. Svendsen ønsker ikke å ødelegge gleden ved friluftsliv. Han vil bare at vi skal være ærlige med oss selv om hva vi egentlig holder på med. Hvis vi bruker friluftsliv som en flukt fra kjedsomheten, hvis vi tror at nok en fjelltur vil løse våre eksistensielle problemer, da misforstår vi både problemet og løsningen. La oss snakke om arbeid, for dette er sentralt i Svendsens tenkning. I Norge har vi et sterkt arbeidsliv med gode rettigheter, rimelig heltid og kort arbeidstid sammenlignet med mange andre land. Men mange nordmenn opplever likevel arbeidet sitt som meningsløst. Hvorfor? Svendsen argumenterer for at det moderne arbeidslivet, selv i et land som Norge, ofte mangler de elementene som gjør arbeid meningsfullt, autonomi, mestring og en følelse av å bidra til noe viktig. Mange jobber er blitt så spesialiserte og fragmenterte at den enkelte ansatte bare ser en liten del av helheten. Du lager en rapport, men ser aldri hvordan den brukes. Du behandler en sak, men vet ikke hva som skjer etterpå. Dette skaper en fremmedgjøring fra arbeidet, en følelse av at det du gjør egentlig ikke betyr noe. Og når arbeidet ikke betyr noe, da blir livet som helhet vanskeligere å fylle med mening, fordi vi bruker så stor del av livet vårt på jobb. Tenk på Lars, som jobber i kundeservice for et stort teleselskap. Han sitter 8 timer om dagen og svarer på kundehenvendelser, løser tekniske problemer, håndterer klager. Det er et viktig arbeid, kundene trenger hjelp, men for Lars føles det tomt. Hver dag er det nye kunder med de samme problemene. Han løser problemet, neste kunde kommer. Det er ingen progresjon, ingen utvikling, bare repetisjon. Han gjør jobben fordi han trenger lønn, men når han kommer hjem, føler han seg utladet, ikke av fysisk anstrengelse, men av meningsløshet. Fredager ser han fram til fordi da kan han endelig gjøre noe som føles viktig. Dra på tur med gutta, fiske, være ute. Der føler han seg levende, der betyr det han gjør noe, i hvert fall for ham selv. Men problemet er at 5 dager i uken er tapt til kjedsomhet, og bare 2 dager lever han egentlig. Dette er et liv i balanse. Svendsen ville si nei. Han ville argumentere for at vi må finne måter å gjøre arbeidet mer meningsfullt på, ikke bare akseptere at det er kjedsommelig å kompensere med friluftsliv i helgene. Dette krever store samfunnsendringer, selvfølgelig. Det handler om hvordan vi organiserer arbeidslivet, hvilke verdier vi prioriterer, om vi er villige til å ofre noe økonomisk effektivitet for å skape mer meningsfullt arbeid. Men det handler også om individuelle valg. Kanskje må Lars spørre seg selv om han kan finne et annet arbeid, eller om han kan endre sin holdning til arbeidet han har, finne små øyeblikk av mening selv i den monotone hverdagen. Hva med sosiale medier og teknologi? Dette er et område Svendsen også berører i sin analyse av kjedsomhet. Nordmenn, som folk i de fleste vestlige land, bruker mye tid på telefoner og datamaskiner. Sosiale medier lover oss underholdning og forbindelse, men leverer ofte bare en overfladisk distraksjon. Hvor mange timer har du selv brukt på å scrolle gjennom Instagram eller TikTok?
bare for å føle deg tomme etterpå. Dette er en moderne form for kjedsomhet. Vi kjenner oss rastløse, vi vet ikke hva vi skal gjøre, så vi tar opp telefonen. Men scrollingen gir ingen ekte tilfredsstillelse, den bare fyller tiden. Og når vi legger telefonen fra oss, er kjedsomheten der igjen, kanskje sterkere fordi vi nettopp har sløst bort verdifull tid uten å få noe ut av det. Svendsen ville si at dette er en flukt fra kjedsomhet som bare gjør problemet verre. I stedet for å konfrontere tomheten og spørre oss selv hva som virkelig ville gi mening, distraherer vi oss selv med uendelige strømmer av innhold som ikke betyr noe. Nå kan noen si, men er ikke friluftsliv bedre enn sosiale medier? Absolutt, det er det. En fjelltur er langt mer berikende enn å scrolle på Instagram. Men poenget Svendsen gjør er dypere, begge er former for flukt. Den ene er sunnere og mer produktiv enn den andre, men hvis vi bare erstatter en fluktmekanisme med en annen, har vi ikke løst det underliggende problemet. Vi må spørre oss selv, hva er det vi flykter fra? Og kan vi i stedet snu oss mot det og prøve å forandre det? La oss snakke om identitet. Nordmenn identifiserer seg sterkt med naturen og friluftsliv. Det er en del av vår nasjonale myte, vår selvforståelse. Vi er et folk som elsker fjell og skog, som søker til naturen for å finne oss selv. Dette er vakkert på mange måter, men det kan også bli problematisk hvis det blir den eneste kilden til identitet og mening. Hva skjer når man ikke kan dra på tur? Hvis man blir skadet, gammel, eller bare har en periode hvor man ikke orker? Hvem er en uten fjellturné? Dagene føles lange og tomme. Venner ringer og spør om hun vil bli med på tur, men hun må si nei, og hver gang gjør det vondt. Dette er et eksempel på hvordan en ensidig identitet kan bli et problem. Hvis Ingrid hadde bygget sin identitet på flere ting, andre interesser, andre aktiviteter, ville tapet av friluftsliv vært lettere å håndtere. Men fordi det var så dominerende i livet hennes, føles det nå som om hun har mistet seg selv. Ser du denne videoen i Norge eller kanskje fra et annet land? Hvis du er norsk, kjenner du sikkert denne kulturen godt. Hvis du ser fra utlandet, kan du kanskje lure på hvorfor vi nordmenn er så besatt av naturen. Dette er en interessant kulturell egenhet, men den forteller også noe universelt om hvordan mennesker søker mening. Vi søker det i noe utenfor oss selv, i aktiviteter og opplevelser som gir oss et midlertidig følelse av at livet betyr noe. Men som Svendsen påpeker, er dette ikke nok. Vi må også finne mening i det hverdagslige, i relasjoner, i bidrag, i det å være til stede i våre egne liv, ikke bare i de store øyeblikkene. La oss snakke om fremmedgjøring. Dette er et gammelt filosofisk konsept, men det er fortsatt relevant. Fremmedgjøring handler om å føle seg atskilt fra ens eget liv, fra arbeidet, fra andre mennesker. I det moderne Norge, til tross for all velstand og sikkerhet, opplever mange en form for fremmedgjøring. Vi lever liv som føles som om det tilhører noen andre. Vi følger forventninger, vi gjør det som forventes, vi tjener penger, kjøper ting, men vi føler oss ikke som subjekter i våre egne liv. Vi er objekter, hjul i maskineriet. Friluftsliv kan gi et midlertidig brudd fra denne fremmedgjøringen. Når du står på fjellet, er det bare deg og naturen. Du er ikke ansatt nummer 12 000 i et stort system. Du er bare et menneske i verden. Dette er kraftfullt og viktig. Men når det kommer tilbake, er fremmedgjøringen der igjen. Løsningen, ifølge Svendsen, er ikke å flykte oftere, men å endre de strukturene som skaper fremmedgjøring i utgangspunktet. Dette er selvfølgelig lettere sagt enn gjort. Hvordan endrer man et helt samfunnssystem? Dette er et spørsmål som krever politisk vilje, kollektiv handling og tid. Men det begynner med bevissthet. Vi må først innse at problemet eksisterer, at den eksistensielle kjedsomheten ikke er en individuell svakhet, men et symptom på hvordan samfunnet vårt er organisert. Og når vi innser det, kan vi begynne å stille krav til arbeidsgivere, til politikere, til oss selv. Vi kan kreve mer meningsfullt arbeid, mer tid til relasjoner og utvikling, mindre fokus på forbruk og økonomisk vekst for vekstens skyld. La oss også snakke om ensomhet, et annet tema Svendsen har skrevet om. Norge er et moderne, individualistisk samfunn. Vi verdsetter uavhengighet og privatliv. Men dette har en pris. Mange nordmenn er ensomme. Statistikk viser at ensomhet er et økende problem, spesielt blant unge og eldre. Og ensomhet forsterker kjedsomhet. Når man er alene, kan dagene føles ekstra lange og meningsløse.
Friluftsliv kan hjelpe med dette hvis man gjør det sammen med andre. Fellesskapet i en turgruppe, samtalen underveis, det delte måltidet ved bålet, alt dette skaper forbindelse og mening. Men igjen, dette er en midlertidig løsning. Hva med alle de andre dagene i uken? Svendsen ville si at vi trenger å bygge dypere og mer varige fellesskap, ikke bare i fritiden, men i hele livet. Vi trenger nabofellesskap, arbeidsfellesskap, kulturelle fellesskap. Vi trenger steder og arenaer hvor mennesker kan møtes og finne mening sammen. Tenk på Bjørn, en ung mann på 27 som jobber som programvareutvikler i Oslo. Han bor alene i en liten leilighet i sentrum. Arbeidet er ok, det betaler godt, men han jobber mye hjemmefra og har lite sosialt på jobb. Etter arbeidstid går han til treningsstudio, men det er også en ensom aktivitet. Han har noen venner, men de er spredt rundt i landet, og det er vanskelig å finne tid til å møtes. I helgene drar han noen ganger på tur alene, og det er fine timer, men han savner selskap. Ensomheten gnager, og kjedsomheten blir sterkere. Han finner seg selv på telefonen stadig oftere, scrollende gjennom andres liv på sosiale medier, og det gjør bare ensomheten verre. Dette er ikke bare Bjørns problem, det er et problem for mange unge i dagens Norge. Og det er ikke noe friluftsliv alene kan løse. Bjørn trenger fellesskap, han trenger relasjoner, han trenger å føle seg som en del av noe større. Nå nærmer vi oss kjernen i motsetningen mellom friluftsliv og kjedsomhet. Friluftsliv er verdifullt, viktig, og en kilde til glede og helse for millioner av nordmenn. Det skal ikke devalueres eller avfeies. Men hvis vi bruker det som en flukt fra den eksistensielle kjedsomheten i hverdagen, da har vi mistet noe viktig. Da har vi akseptert at livet er delt i to. Den kjedelige delen vi må gjennomgå, og de lyse øyeblikkene i naturen. Svendsen utfordrer oss til å tenke annerledes. Kan vi skape et liv hvor mening er vevet inn i hverdagen, ikke bare forbeholdt spesielle øyeblikk? Kan vi finne glede og tilstedeværelse i de små tingene, i samtalen over frokosten, i arbeidet vi gjør, i møte med en kollega, i det å lage middag? Dette krever en fundamental holdningsendring. Det handler om mindfulness, om å være til stede, om å finne mening i prosessen, ikke bare i resultatet. Mange nordmenn har allerede oppdaget dette gjennom meditasjon, yoga og andre praksiser som handler om tilstedeværelse. Men det trenger ikke være så eksotisk. Det kan være like enkelt som å spise frokost uten å se på telefonen, og gå til jobb uten hodetelefoner og faktisk observere verden rundt seg, og ha en ordentlig samtale med en kollega i stedet for bare å utveksle høfligheter. Dette er små ting, men de kan transformere hverdagen fra noe man må gjennomgå, til noe man faktisk lever. La meg stille deg et spørsmål. Når var siste gang du virkelig var til stede i et hverdagslig øyeblikk? Ikke på fjellet, ikke på en spesiell begivenhet, men bare i en vanlig dag. Kanskje du ikke kan huske det, og det er nettopp problemet. Vi har lært å leve i fremtiden, alltid vente på neste ting, neste helg, neste ferie. Men livet skjer nå, i dette øyeblikket. Og hvis vi alltid er et annet sted mentalt, da går livet forbi uten at vi egentlig lever det. Svendsen ville si at dette er kjernen av den eksistensielle kjedsomheten. Vi er ikke til stede i våre egne liv. Hva med barna våre? Hvordan lærer vi dem å forholde seg til kjedsomhet og mening? I Norge er barn ofte svært aktive. De har fotballtrening, musikktime, tur med familien, bursdager, aktiviteter hele tiden. Dette er godt ment. Foreldre vil gi barna sine et godt liv, fylt med opplevelser. Men Svendsen og andre filosofer spør, lærer vi dem å være komfortable med stillhet og kjedsomhet? Lærer vi dem å finne mening i det enkle? Eller lærer vi dem at det alltid må være i aktivitet, alltid må underholde seg, og at kjedsomhet er noe farlig som må unngås? Hvis vi lærer dem det siste, forbereder vi dem kanskje dårlig på voksenlivet, hvor mye av tiden er hverdagslig og rutinepreget, og hvor evnen til å finne mening i det enkle er avgjørende for lykke. Tenk på matte, en mor til 2 barn på 8 og 10 år. Hver helg er fylt med aktiviteter. Lørdag er det fotballkamp for den eldste, svømmetrening for den yngste, og kanskje en fødselsdagsselskap. Søndag er det tur, selvfølgelig, det er jo det man gjør. Barna elsker det, de har det gøy. Men matte begynner å lure. Hva med de stille øyeblikkene? Hva med å bare være hjemme, lese en bok, kjede seg litt? Hun husker sin egen barndom, hvor det var lange, kjedelige ettermiddager hvor hun måtte finne på noe selv. Og i den kjedsomheten fant hun kreativitet,
Fantasi, evnen til å underholde seg selv. Hun lurer på om barna hennes lærer det samme, eller om de blir avhengige av konstant stimuli utenfra. Dette er et viktig spørsmål for alle foreldre i det moderne Norge. La oss snakke om fremtiden. Hvordan vil dette se ut om 20 eller 30 år? Vil nordmenn fortsatt søke til fjellet hver helg for å unnslippe kjedsomheten? Eller vil vi ha funnet andre måter å organisere samfunnet på, måter som integrerer mening i hverdagen? Dette avhenger av de valgene vi gjør nå. Hvis vi fortsetter som nå, vil motsetningen mellom friluftsliv og kjedsomhet bare bli større. Arbeidslivet kan bli enda mer fremmedgjørende med automatisering og kunstig intelligens. Forbruket kan øke enda mer, og friluftsliv kan bli enda viktigere som en flukt, men også enda mer kommersialisert og tilgjengelig bare for de som har råd til riktig utstyr og transport. Dette er en dystopisk visjon, men ikke urealistisk. Men det finnes også en mer optimistisk visjon. Kanskje vi kan bruke Svendsens innsikter til å skape endring. Kanskje vi kan begynne å kreve mer meningsfullt arbeid, kortere arbeidsdager, mer tid til relasjoner og utvikling. Kanskje vi kan bygge lokalsamfunn hvor mennesker møtes og skaper mening sammen, ikke bare i organiserte aktiviteter, men i hverdagen. Kanskje vi kan lære å verdsette enkelthet og tilstedeværelse mer enn forbruk og prestasjoner. Dette krever politisk vilje, kulturell endring og individuelle valg. Men det er mulig. Andre land og kulturer har funnet andre måter å organisere livet på. Vi kan lære av dem, tilpasse det til norsk virkelighet og skape noe nytt. Så hva er konklusjonen? Er friluftsliv problemet? Absolutt ikke. Friluftsliv er en av Norges største skatter, en del av vår identitet og kultur som gir utallige mennesker glede og helse. Men hvis vi bruker det som en flukt fra eksistensiell kjedsomhet, hvis vi tror at nok en fjelltur vil løse våre dypeste eksistensielle spørsmål, da lurer vi oss selv. Svendsen inviterer oss til en mer ærlig samtale med oss selv. Han spør oss, hva flykter du fra når du drar til fjellet? Og kan du i stedet snu deg mot det og prøve å forandre det? Dette er ubehagelige spørsmål, men de er nødvendige hvis vi skal leve et mer fullstendig og meningsfullt liv. Motsetningen mellom friluftsliv og kjedsomhet er ikke bare et norsk fenomen, men den tar en spesiell form i Norge på grunn av vår kultur og vår velstand. Vi har alle forutsetningene for et godt liv, men vi sliter med de eksistensielle spørsmålene. Og det er kanskje nettopp fordi vi har løst så mye annet. Når man ikke trenger å bekymre seg for overlevelse, da kommer de store spørsmålene. Hva er meningen med livet? Hva gjør meg lykkelig? Hva bidrar jeg med? Disse spørsmålene kan ikke besvares av en fjelltur, selv om fjellturen kan gi et pusterom hvor vi kan tenke klarere. Til slutt vil jeg si, ta Svendsens filosofi som en invitasjon til selvrefleksjon. Neste gang du planlegger en helgetur til fjellet, spør deg selv, hva søker jeg egentlig? Er det bare frisk luft og mosjon, eller er det også en flukt fra noe? Og hvis det er en flukt, hva kan jeg gjøre med det jeg flykter fra? Kanskje svaret ikke er å droppe fjellturen, men å se på den med nye øyne, og samtidig begynne å endre hverdagen slik at den også blir verdt å leve. Vi trenger begge deler, de store opplevelsene som gir perspektiv og glede, og en hverdag som er meningsfull og rik på små øyeblikk av tilstedeværelse. Norge er et fantastisk land med enestående muligheter. Vi har naturen, vi har velstand, vi har frihet. Men vi har også kjedsomhet, fremmedgjøring og ensomhet. Ved å anerkjenne begge sider, ved å være ærlige om utfordringene samtidig som vi feirer mulighetene, kan vi kanskje skape et samfunn som er enda bedre. Et samfunn hvor friluftsliv ikke er en flukt, men en feiring. Hvor arbeid ikke er kjedsommelig nødvendighet, men meningsfull bidrag. Hvor fellesskap ikke er noe vi må søke, men noe som er naturlig veve inn i livene våre. Dette er visjonen, og den begynner med å stille de riktige spørsmålene, noe Lars Svendsen har gjort for oss. Så neste gang du står på toppen av et fjell og føler den der magiske følelsen av mening og tilstedeværelse, ta den følelsen med deg hjem. La den ikke forbli på fjellet. Spør deg selv, hvordan kan jeg ta litt av dette inn i mandagen? Hvordan kan jeg finne tilstedeværelse i det hverdagslige? Det er ingen enkel oppgave, men det er kanskje det viktigste arbeidet vi kan gjøre for vårt eget velvære og for samfunnet vi lever i. Lars Svendsen har gitt oss verktøyene til å tenke gjennom dette. Nå er det opp til oss å bruke dem. Hvis du har sett denne videoen helt til slutt, tusen takk for det. Dette er viktige temaer som fortjener tid og oppmerksomhet.
Jeg håper dette har gitt deg noe å tenke på. Kanskje til og med noe som kan endre hvordan du ser på din egen hverdag og dine egne valg. Hvis du likte videoen og vil se mer innhold om filosofi, kultur og samfunn, vennligst abonner på kanalen og trykk på varslingsikonet så du får beskjed når nye videoer legges ut. Del gjerne videoen med venner eller familie som også kan være interessert i disse spørsmålene. La oss sammen skape en samtale om hvordan vi kan leve mer meningsfulle liv her i Norge. Takk for at du så på, og vi ses i neste video.